hvem du er og hvor du kommer fra. Jeg er en papegøye fra Amerika. Det ble jeg flink for veldig lenge siden. Jeg sa til noen her på papegøye, mamma sa, han lærer dem å snakke litt i tiden. Og han vet at jeg og Valeria faller av. I skolen spør meg hvor jeg kommer fra. Jeg svarer, faller de og faller av. Jeg er en papegøye fra Amerika. Da ble jeg fanget av en fuglefanger. Han lærte meg å snakke slik at alle får kontakt. Han lærte meg en masse fine sanger. Og det kan jeg og faller i og faller av. Hvis noen spør det vil jeg ha lært meg. Jeg svarer, faller i og faller av. Av fuglefanger var det litt av det litt av. Oh, yeah. Oh, my goodness. Woo! Oh, my goodness.